Hettar Mikael. En vimmauer hever akkurat nu fortalt honom en true story. En søvo om en tværministeriell fond som skulle haltast gongt i hea. Atlar kvinnenar og i arbeidsplatsenen hadde båret seg undan a koma fond. Det var bæra menn etter. Det var tog bittner om a boja, tog at ra skulle fyrst åra et opprydd til at anna ra, a vita om eujaunen og i kinsbytnen mellom fondarlotakarnar og i tværministerielle arbeidsplatsenen var i strui vi jaunstøvelovgavna. Etla om et undantaksloyvið skulle letast. Varst du hos lunsjet at tåg? Ein måned. Så kunne du færa av fond. Hva telte du? Alt kan effektiviserast. Det sier Mikael. Hever du en oeffektiva søvå, legg han under comments, så hikker Mikael opp på det.